Det er ikke noen tvil om at her går det mange flinke studenter og mange talenter som samfunnet kan gjøre bruk av. Og jeg har jo funnet min politiske rådgiver her på jusstudiet på Universitetet i Tromsø. Og jeg er veldig glad for at jeg har fått Ragnhild med på laget. Det har vært helt utrolig. Det er noen dager jeg må klype meg litt i armen og tenke at jeg faktisk gjør denne jobben. Hvordan er hun Elisabeth Aspaker som sjef? Nei da. hun er en veldig, veldig god sjef. Personlig så synes jeg det er veldig rart å stå her i dag og ikke skulle være med på å se åpningen av mitt tredje studieår, men heller være her som en del av åpningen for at Elisabeth er her. Men det er definitivt en sjanse man får en gang, så hvis man får sånne sjanser, så vil jeg anbefale folk å ta dem. I dette tilfellet så var det jo sånn at jeg hadde en rådgiver som fikk barn, og jeg trengte en vikar i ett år. Og så tenkte jeg liksom, hvor skal jeg finne den? Jeg hadde lyst til å finne noen her i Tromsø. Og så tenkte jeg at yes, jeg spør Ragnhild. Og så hadde jeg litt dårlig samvittighet, for at hun var jo midt i studiene sine. Men jeg tror jo det er likevel en kjempespennende erfaring. Så hvis man får et sånn type tilbud, så tenker jeg at ok, det hullet i CV-en i forhold til studieprogresjon, det kan man leve med. Det går bra. Ha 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 ha.